Taktikken? Løp som søren. Satse på at du treffer stokka. Det var det jeg var på. Du kommer igjen neste år? Ja, jeg skal i hvert fall løpe neste år. Det var dødsmorsomt. Det var like moro som sist. Det kjenner bra. Ja, ja. Du har konkurranse. Det var det. Men jeg tatt til dette dagen. Jeg dobbelt så gammel som flest har om. Men suksess bare. Jeg slo broderen. Det var eneste grunn til jeg ble med. Det var det du kom for? Yes, det var det store målet. Kan spørre han hvordan det gikk. Jævlig moro. Ja, moro. Godt å bade. Det var seigere enn skulle tro. Altså. Forten mistet takta, så samlet jeg ut i Molle flyttet på. Nei, det var skikkelig bra. Tror jeg mer folk i dag, som det var i 85. Så vi håper dette gjentar seg fremover.